bare å steppe ut av gulen og gå litt og gå. Come on.
Kom igjen!
Simen! Bli med, Simen! Bli med! Ja, ja. Det är en dejlig match.
Bon, moi je vais mettre bon cette en ligne, mon mieux. Thank you.
Fjärde division. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Kan ikke du løpe litt i vann, så gjør vi oss farlig med det. Det er ikke helt farlig da. Sjekk den knotten der da.